Vi under her har fått 16-årsgrense på masse banning, så hvis du ikke er ok med banning eller under 16, vær sånn forlatt videoen. Let's play Beggen! Ja, det er noe lett for innvandrere å føle seg. Hold kjært, jævla fitte! Jeg snart dør, da. Jeg tror du må hjelpe meg litt, Øyvind. Og du skal rette opp. Nei, men han har meg skal rette opp. Ja, men da må jeg bare vente, jeg mistet på all poison-effekten min. Så bare valgte jeg til Tvane her. Du sier det med... Suffocated in a wall, nice. Ja, jeg har et hatt liv, jeg har hatt et liv i sikkert 5 dager på Minecraft nå, jeg finner ikke mat. Hvem er det der som lusker rundt? Hæ? Er det noen som lusker? Kom tilbake! Dagrun! Det blir på klatring! Sorry! Jeg måtte bare gjøre mine plikter! Jeg er Dagrun, jeg må følge etter Even! Nei! Jeg må gi deg avvekning for ingen grunn! Jeg prompa. Sånn trengte jeg, Vita. Stop that gay shit! Øyvind, stå på denne her. Stå på der. Oppå der. Skal du stå her oppe? Altså, ser du på meg. Har dere sluttet å suge hverandre, eller? Jeg driver å mine. Kjør rett opp denne. Tror du damen mitt? Ja! Bra, du fant meg å komme ned hit, da! Det er masse... Det er svær gruve, jeg sverger. Det er fett masse her. Creeper! Jeg holdt hjertet. Creeper! Oh, man! En sånn Minecraft-hack for Markus sine hovind. Morrapuler! Einar, hva er kortsa dine? Hva? Oh, man. Morrapuler, jeg sverger! Knuller alle sammen, da! Fy faen, det var så jævlig homsa! Creeper, zombie, back in the mango, eller noe sånt, det er fucking 100 episoder. 4 zombier, hva faen er dette her for noe sånn seriøst? Så du holdt teknologisk, det? Ja, det var den jeg så. Jeg så her. Ja, Jonas, bare... Åh, fy faen, jævla morrapule! Jeg er så jævlig lei! Hva er du lurer? Hvor er Fred lurer han da? Sikkert på impuls å trene pinnene sine. Hvis du ikke legger på fuckings musikk og beat når du fikk diamond, så blir jeg sur. Dø! Brenn i helvete! You try me, bitch. Bitch boy, bitch boy. Morrapuler, ass. Dø! Du kan ikke treffe meg, du. Hjelp! Hjelp, jeg diamanta på meg! Hjelp! Nei! Jeg håper så jævlig dør nå. Fy faen det legger! Fy faen som det legger! Drit i! Drit i! Drit i! Hallo, motherfucker! Nei, Creeper! Nei! Skeleton! Hallo. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Jeg har blokkert den jeg ser dine. Morrapuler, ass. Jeg vet ikke om du skal si det ordet. Har du sagt det noe? Hæ? Hvor mange har du sagt det? Jeg vet ikke, men det kom en zombie hoppende på meg! Han der er morrapuler! Det er så sant, Tvane. You picked the wrong house, fool! Hvor faen kom du fra? Det var nok! 3! 4! Why are you running? 5!